min tur der, da. Fikk ikke lov. Det var en kort samtale. Når vi først skal, så skal vi. Vi kjører. Ja. Skal vi Stockholm, Liseberg? Liseberg, skjønner du hva? Liseberg. Skal vi kjøre rally, så skal vi. Du er Lego. Byggeklosser. Kommer nå etter mye hassle med Lego, hvor figurene sitter i rullestol. Kjør debatter. Jeg har savnet Lego i rullestol. Ja. Er det Lego for handikappa? Nei. Som er enklere? Figurene er i rullestol. Hvem unge er det som velger? Jeg vil være han! Du tar Leonardo, du tar Rafael, og jeg tar han i rullestol. Jeg må bare være han i rullestol. Da slipper jeg å stå i kø, så kan jeg parke det hvor jeg vil. Gratis parkering. Har en eget NAV-skilt. Her leier vi en skuter, hvis vi skal leie skuter. Fy faen, det vart. Hvor er vi i Skaget? Jeg vet ikke. Finland, hvorfor har vi på oss hjelp ennå? Vi kjører rally. Jeg er type. Så kjøpte jeg en Kentucky Spice skinke. Du har sånn krydderskinke, og du har paprikaskinke, og du har Cajun Spice. Det koster deg deretter, jeg tror vår fancy der. Ja. Men det smaker jo ikke noe. Nei. Det er jo en kvart millimeter med pepper, og resten er jo bare skinke. Ja. Det er jo bare tull. Det er jo lureri. Visvas. Visvas. Ja. Alle smaker jo bare skinke. Det er så lite smak av det det står på. Vet du hvor vi er? Nei. Nei. Da er vi. Han er der. Han er der. Det er slik som at det rar så fett at alt bare girer. Det er vondt. Nei, ikke vondt. Som å løpe maraton. Så du kan risikere å kjøre hjem du i andre gir, bare fordi du er fet? Ja. Hvorfor har vi ikke musikk her? Musikk, ja. Musikke, da. Nei, nå vet jeg ikke hvor vi er. Nei, da er vi to. Sport. Sport. Sportmafian. Jeg vet ikke hvor vi er. Nei. Jeg vet ikke. Nå er litt fra dør. Hjertefart. Slitsomt i krig. Synes du at vekta di er et problem i hverdagen? Ja. Fra 1 til 10. 9. Hvor? Har du tenkt å gjøre noe med det? Nei. Kjøre på 10. Jeg jobber med 10 her. Ja, ja. Hvis du går ned, så tar du heisen opp igjen, for å si det sånn. Lett. Men er det her? Vi er jo her. Men hvor er byen? Hvorfor har vi ikke vært i byen? Jeg trodde ikke vi var her i hele tatt. Nei, jeg trodde ikke vi skulle komme til byen. Det er det drøyeste. Da blir det en runde til, da. Tre runder på indre bane, for det er der time-attacken skal gå. Tre runder på indre? Tre runder på indre bane, ja. Ja. Og så må du kjøre hit igjen. Rekkefølge. Kniv, gaffel og skje. De fleste har jo en spesiell rekkefølge på det her. I skuffen. Ja, vel. Nei, vel. Jeg har ikke det. Ikke? Nei. For alle har jo det! Nei, jeg har ikke det! For alle synes jo det er kjempeviktig. Nei, jeg har ikke det. Jeg vet ikke hva du snakker om. Hvorfor er vi ikke foran han? Jeg må spy. Jeg blir fullsjuk av denne kjøringen her. Ikke pule på et år, eller ligge med en gutt. Ligge med gutt. Det gikk fort. Asj, nei, jeg tror ikke jeg klarte det. Jeg hadde kanskje klart det i ræva. Men da måtte jeg dekka til ballene. Hvor er det? Da måtte jeg dekka til ballene. Oi, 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 oi. Hva er vi for? Å, herregud, så deilig. Nei, en som er på hukket bak her. Oi. Nå er det mer luft. Jeg begynner å bli varm, du tok jeg på ruta, ser du det? Jeg bør ikke varme! Ikke varme! Det er jo varmt! Jeg holder på å svette igjen! Det er morsomt! Jeg kommer til å dø! Og så er det jævlig å være fet! Jeg er så jævlig! Ja! Oi, nå hoste jeg beken! Hvorfor er det så
varmt der! Synes du det blir varmt? Å, herregud! Frysegjern eller svettegjern? Jeg tror jeg vil frysegjern. Nei, jeg glad i å svette. Men jeg gjør jo det hele tiden. Jeg har alltid svett. Du klarer ikke å snakke uten å hoste. Nei, det helt jævlig. Jeg holder på å dø. Jeg er fullesjøk, mett, fet og sulten. Mett. Mett og sulten. Høy og lav og tynn og fet. Nei, jeg er ikke tynn. Jeg er lagt ifra tynn. Jeg begynner å skjønne at det ulmer i magen jeg også. Er du mett og sulten? Jeg er mett og sulten. Jeg skal ikke på noen båttur igjen nå. Da er vi ferdig. Ja, fy faen. Det blir temperatur inne her.